Can you tell me which way is Memphis? What brings you here? Do you know I'm lost? Makes sense. Anyway, that is our show for the evening. Thanks for watching, everybody. Good night. I'm really scared. I know. Featuring Martina. Let's give a big round of applause. Vi trenger, eller jeg trenger, vent litt grann. Først vil jeg ha musikk. Jeg vil ha musikk. Musikk. Hva slags musikk skal vi ha? Vi må ha Kristiansmetall. Ja. Så ser vi hva som skjer. Ja, så ser vi hva som skjer. Det passet jo scenen veldig bra, i og med at det var musikk, liksom. Det virket også. Det venter jo litt sånn. Do you swear to uphold the Constitution? I do. You are now the President of the United States. Come on and give the Chief Justice some love. Ja, det sant. Og så veldig at du kom inn og var liksom... Men jeg vil bare si det, altså. Av alle som jobber her, så er du helt klart de beste kollegaene jeg har, altså. Det kan bli traurig å bare bippe tomater og sushi hele dagen, altså. Påsmurte på gøtta her, altså. Nå skal det børste seg, skal alle forske av. Vis meg! Og jeg står her drevet med Foxtrot.